Vi har alle et sted vi kaller hjem. Innerst i dalen, ved fjorden, ved kysten, i byen. Stedet der du tok dine første skritt. Der skolen du lærte å lese ligger. Hjemme. Verden forandres. Men noe står fast. Alle trenger mat på bordet. En jobb å gå til. Vissheten om å være trygg dersom det utenkelige skjer. Alt dette trenger vi. Vi trenger alle et sted å kalle hjem. Det var viktig i går, og det vil være viktig i morgen. Derfor må politikken være nær folk. I hele Norge.